jeg anta. Så får vi se. Mannen din her er jo på skuddehold. Skyter godt. Innlegget. Alle sammen får Hedda den rett opp i været. Tronsen får sjansen på. Nå har du fått kastet. Det skyttes. Tronsen, ja, smart der ute av Gunnes. Og der er en sjanse. Ja, det er en close. Begge lag har en egentlig lik oppfatning om å spille med lav risiko på. Ja, skal vi se Chan her. Her. Og Hassan Yusuf har to mot to her ute. Godoy er forbi. Godoy skyter. God redning. Som kan skyte. Finter. På tvers. Chan. Yusuf. Og Chan vinner igjen. Chan igjen. Og der er det god skuddsjanse. Sander Flåtte like utenfor. Innlegget er ikke veldig bra, men Sander Flåtte kommer på den. Brassespark. Oi, det er en kjempeskåring! Knall 30. Mesut Chan, er han igjennom da? Nei. Det er for mange der. Han lager litt frispark. Nei, det er fordel. Eller dommer lar det gå. Et, nok et skudd. Setter fart. Går forbi. Triller ut. Pettersen får en ny stor sjanse. Det blir blokkert. Der. Innlegget. Ah, ja. Kommer fra vann igjen. Den spretter ned på 5 meter. Ja. Blir en corner der. God mulighet for Scheid. Yusuf. Og der får sjanse for alle sammen. Oi, en grusom pasning. Bjerve, Godoy mot 16. Chan kommer utenfor. Godoy skyter i mål. Mot høyre spiller Pettersen. Han slår Yusuf. Han drar seg forbi. Skyter. Å, like utenfor. Det er hverken innlegg eller rart. Innlegget. Å, Godoy har kjempesjanse og blåser den over. Spiller tre mann i gruppe. Og Arne Gunnes får den og header i tverlegger. Går helt opp til midten. Kommer den lange mot bekken van der Vel. Godt mottak, men dårlig dribling. Bojang må vel bli revet ned. Han klarer ikke det der når du spiller. Når Bojang er fri. Er rask. Spiller på tvers, og der er det 3-0. Så var det å ikke gjøre det lett for å markere hver enkelt. Der sprer de seg ut. Innlegget kommer. Klareres. Ja, det ser kanskje sånn ut. Han prøver. God redning.